Nei, ikke lukk av det. God dagen. God dagen. Ja, har dere funnet ut hvilket tre vi skal ta da? Vi håper det de. Da står det litt kronelig til dere, synes jeg. Du har sikkert en plan, du, som vanlig. Jo da, jeg har vel en plan. Så lar den falle. Ja. Jeg tror på det nå, den er jo der. Ja. Det kan hende at vi har gjort galt med det huset der, men jeg håper forrådet har gode forsikringer. Skal vi se, hvis dere bare står og venter på meg. Alle de småkvistene som vi ikke trenger, kapper vi opp, og så hiver vi de rett nedenfor stupet der. Du er flink. Takk. Yes. Imponerende. Ja, imponerende. Det er kjempebra. Nå står vi her da med ferdigfelt emne. Ja. Hva er det som er så bra med det her? Hva er karakteristisk, og hvordan kan Harald bruke det? Hvis det kommer fram på filmen, så kan du se at det er en fin bøy her sånn. Og som kjent så vokser de fleste trær rett. Men vi er jo ofte på jakt etter buer, for eksempel til stevnene. Så dette her, det skal bli en del av stevnene. Herfra til hit. Deler vi den opp og bruker det. Og det er ganske sjeldent. Fordi jeg har vært og sett på hundrevis av trær, og dette er den beste buen jeg har sett så langt. Oh. Yes. Så den kan vi bruke. Og i tillegg så er det noen fine spanteemner og litt sånn oppover der. Hvordan kom du over det emnet her da? Vi hadde en notis i Sandefjords Blad at hvis noen ville felle en eik i hagen sin, så måtte de ikke gjøre det uten å ta kontakt med oss først, for vi trenger til vikingskipsbygging. Og jeg fikk masse telefoner. Så jeg har vært rundt og kikket på enormt mange trær. Og dette her var det beste jeg fant til steven. Og det er det vi trenger nå etter at kjølen er ferdig snart. Før vi skal ta det opp til bilen, så skal vi jo kappe det opp i akkurat den størrelsen vi trenger. Og blir det for tungt for oss, så får vi kappe det enda mer ned på tykkelsen. Men vi prøver først nå å ta det i stokk fra snittflaten der, og så kutter vi den her, tenker jeg. Vi får se om vi klarer oss å få dratt det opp med bilen og en vajer som jeg har med. Og så kutter vi også ut de emnene som vi trenger der oppe først da. Det som jeg tenkte å gjøre nå, det er å stramme opp vajeren sånn nesten. Så setter vi den støtta under stående sånn. Ja.
for å få løft på den? Litt vinkel den veien, ja. Så får vi løft, og så må vi kanskje ta et nytt håndtak. Ja. Så må jeg ha en å kommunisere med, mm. som dere roper ordre til, for jeg ser jo overhovedet hva som skjer. Nei. Vi får se hva som går. Ja. God tid, Tia. Kjør på! Vent litt! Vent! Vent litt! Vent litt! Så hadde jeg bestilt krav til da, men... For denne egentlig vet vi skal ha tak i. Ja. Ja. Nå er det jo et spantemne. Ja. To, kanskje? Er det spantemne i midten? Ja, mulig. Eller 120-110 graders? Nei, det er det. Nei, det kan bli noe sånn ut i endene. Ja. Hvor den ikke er sammenhengende på begge sider. Ok. Mm-hmm.
Den lille der da. Den. Mer. Det nå. Et eller annet. Ja. Få se. Vi som har sovet litt av fysikktiden, vi lurer på oss om vi skal få dette beistet oppe her. Ja, men vi ruller den opp. Avsender som ansvarer for kommunikasjon. Nedlaget at vi ikke fikk opp alt, men det... Yes! Har du noen kommentarer, Morten? Det gikk utrolig bra. Ja. Spesielt imponert over Jan som legger den Nike så perfekt ned. Og etterpå så er det jo bare et slit. Ja. Men kjempefint emne som vi har fått her. For å lage vikingskip av. Så noe det bedre han har sett, så det lyder bra. Da har det vært strevet. Du sa noe om den hengselen hans. Ja. Du har jo tatt bildet av. Ja, ja. Den er altså helt symmetrisk, 30 mm i hele stokkens lengde. Det kaller vi hengsle. Det er bare å ta seg hatten for. Det er artig å se fagfolk holde på. Ja. Ok, takk okay. For innsats. Ja. Ja, vi gjør sånn. Ja. Ja, bra. Da får vi se når neste gang blir. Ja. Så du svart på det da vi kom her? Ja. Virket ikke helt overkommelig. Nei, det så ut som det var håpløst. Nå snakker han begynner å krane og greie, vet du, oppi der. Vi ble stille alle mann. Ja. Vi gikk liksom og sparket litt i bakken der.